Alright, så hei sammen, folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og i dag så inne på CSGO. Jeg skal åpne 10 Shadow Cases i videoen her, og det kan bli ganske spennende. Jeg skal ærlig innrømme og si det at jeg har brukt alt for mange penger, alt for mye penger på CSGO. Jeg tror jeg har åpnet over 100 cases, og jeg har fått én ting bra, og det var en frontside Misty. Som jeg fikk for, hvor lenge, når var det? Tror jeg fikk det for noen dager siden egentlig. Da åpnet jeg 3 shadowcases bare for å, for jeg hadde, fikk det dropp. Og så gjorde han jo det. Hadde selgt en M4 Anias Guardian, siden jeg fått med en Cyrex som jeg kjøpt. Så jeg er egentlig veldig spent, så la oss sette i gang. Så ok, skal vi se nå. Jeg vil lyst til å ta den casesen her da. Han gikk for, men vi har en del fine skins her. Jeg har veldig lyst på M4 Anias Golden Coin eller USPS Kill Confirmed. Eller Frontside Misty, for eksempel. SS Game var jo egentlig ganske tøff også, så Stone Cold Galil var egentlig tøff. Skal se, skal hovre under Shed Daggers. Jeg har lyst på litt sånn... Jeg har egentlig ikke lyst på kniven her, egentlig. Jeg har mest lyst på skinsene. Men jeg takker ikke nei til skins, til hvis jeg får noen kniver. Men for i alle fall noen kniver, startet opp her med en SCAR 20 selvfølgelig. Der var det en Special Delivery. Jeg vet ikke det da. Noe sånt, men også at nå fikk vi en SCAR 20 Green Marine. Så det var da første casen. Skal vi se her da, vi tar denne casen her. Så jeg har ikke sånn veldig mye pairing på Shadow Daggers egentlig, jeg synes ikke de er noe fin. Men vi bare kjører på, se om vi får noe et eller annet nå snassen. Kanskje en P250, det har vi ikke, for en Mag 7 i stedet for. Ok, en Mag 7. Typ fast en Battle SCAR da, faktisk. Skal vi se her nå. Mag. Skal vi se her nå. Filtestet den, ok, ja, men det var ikke noe fin, lel. Det var ikke noe fin, nei. Ok, skal vi se her nå, tar den der. Og så vil jeg gjerne ha en Frontside Misty, eller en M4NSK Golden Coin, vær og snill. Vær og snill, kom igjen. Vær og snill, jeg vet at vi klarer det. Ja, Statsback Dual Breath, ass, jeg tror ikke det har vært så veldig masse, men... Den var jo ikke stygg heller, det kan ikke jeg si. Jeg synes den var egentlig ganske fett, da. Hvis det var en klasse fett. Men vi kjører på. Åh, kom igjen. Åh, der får vi spesielt livlig. Nei, vi får ikke det. Jo, vi får det. Åh, akkurat. Åh, herlig. Da fikk vi i alle fall en lilla, vet du da. Lyslilla eller noe sånt. Jeg tar søren da, men ok. Nå har vi 2, 4, 5, 6 cases igjen. Nå kommer vi halvveis når vi åpner den der. Og der var en golden coin. Jeg så golden coin. Jeg så den. Ah, kan ikke komme på nytt. Jeg har ikke lyst på Mac 10, Ryan Jean, har ikke lyst på den, jeg. Jeg som har lyst på sånne her stikt våpen, da. Æsj. Bleh. Ok, men så vet vi i alle fall, vi er halvveis. Skal vi se nå, skal vi gå inn på website her nå, så skal jeg gå på YouTube. Og sånn noe rist der også. Sorry hvis jeg lager lyd, men det er at det er noen folk som bygger bak oss, og de skal akkurat bygge nå. Så det er bra. Ok, jeg skal steppe på Gaben Prayer. Skal vi se nå. Ok, kanskje vi får til... Og prøver nå. Ok. Her var det reklame. Det skal vi ikke ha med. Ok. Nei, vet du. Ok. Brrrr. Gaben. Please. Our Father, who orbs in heaven, see us be thy game. Uncased begun, them skins be won, covert and not a mil-spec. Give us this day a stat-track knife, and forgive us when we rage quit. As we forgive those who aimbot against us. And lead us not to scam nation, and deliver us a battle scarred. Gaben. Kom igjen! Åh, vi får jo bare skit jo! Vi får jo bare dritt, rett og slett. Bare ikke til å høre musikken her heller. Oi shit, her kom det musikk, ja. Her kom det skikkelig musikk også. Ok, Shadowcase, kom igjen. Jeg har så gjerne lyst på en Frontside Misty eller en Shadowcase. Vær så snill. Er du så veldig med å spørre om? Vær så snill. Kom igjen, vær snill. Jeg vet du klarer det. Kom igjen nå. Stopp på Special Delivery. Tusen takk. Jeg vet ikke om det er en skit da, men... Den er i alle fall en farge. Ok. Skal vi se nå. Nå har vi to... En siste igjen. Kom igjen. Stopp på en... Nå, ok. Stopper jeg brikka den her. Ok, folkens. Det er den siste kniven. Nei, men det er nøkkelen, men det er ikke en kniv. Det er den siste nøkkelen.
Får jeg ikke en kniv her eller et eller annet bra nå, så tror jeg jeg skal stoppe med å kjøpe keys egentlig til Cisco. For jeg får aldri noe bra i alle de kissesene å åpne. Men klar, hvis det er sånn feil noe sånt der, jeg vet ikke, jeg hører virkelig ikke på hva jeg sier. Jeg er bare egentlig veldig hyped på å få et eller annet shit. Nå er et eller annet skikkelig bra. Kom igjen. Kom igjen nå. Please, game man. Jesus, God, size, Christ. Du fikk ingenting. Herregud, du fikk ingenting. Serious, me. Ok, i alle fall, vi skal sjekke hva dere her special livlig er da. Det må jo være et eller annet da. Det kan ikke være så dårlig. Sikkert være 1 kroner sånn. Ah, 8 kroner, 9 kroner nesten. Ok. Det går fint. Skal se om den der dual bet og sånn her da. Den var jo egentlig ganske fin også. Men, jeg synes det var kul i alle fall da. Skal vi se hva de er verdt da. De er verdt... Seriøst? De er verdt 44 kroner? 44 kroner? Nei! Seriøst, de er verdt 44 kroner? Det er stille. Det er kult. Det var tøft. Det var en fett factory nå også, skal vi se. De var jo ganske fine da. De var jo det. Det var virkelig å si. Nei, folkens, da må jeg si tusen hjertelig takk for å stå på videoen her. Jeg synes det er superartig at det virkelig vil skje på at jeg spiller noe annet enn Minecraft for en gang skyld. Og nå åpner jeg bare cases, men det skal komme CSGO-videoer på kanalen at jeg spiller kompetitiv og kanskje har det litt artig og sånn. Jeg skal gjøre det. Problemet er at jeg sitter på å vugge litt opp på Supreme og Legendary Eagle Master. Jeg bruker å spille en del med venner. Så ikke alltid at vi klarer å gjøre det så veldig seriøst. Derfor de-ranker jeg en del. Så jeg har til og med vært i Legendary Eagle hver går. Men så spilte jeg en match til skolen her nå. Så kom jeg opp i Legendary Eagle Master. Så skal jeg vel kanskje spille litt mer i kveld. Kanskje jeg kommer til Supreme. Men problemet er at når du kommer til Supreme og Legendary Eagle Master, så blir CSGO, det blir ikke liksom, det blir ikke artig. Det blir litt mer sånn seriøst. Altså, presterer du ikke bra, så blir du kicket liksom. Så det er litt sånn struggle. Spørs litt om hvordan teamene dine og sånn da. Så, ja. Men jeg sier at jeg vil si tusen hjertelig takk for å stå på videoen her. Det får ikke en tommel opp, du får kommentere, du får abonner, så får du ha en riktig god dag videre. Mitt navn er Norvin. Ha det bra.